Det er helt nydelig. Det er veldig rart å være stjerne, eller være kjent, i land som dette. Aurora! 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 I Norge er jo folk veldig sånn, som er veldig deilige. Folk er ikke så veldig opptatt av det. Men her er folk, det er veldig, veldig annerledes. Men det er veldig sånn, det er veldig rart. Snakker de bodyguardsene mine som må gå sånn etter hele tiden. De er nydelige folk, men det er bare veldig sånn, det er veldig rart å ikke kunne gå alene. Og du har bodyguards her rett og slett? Du er vel ikke det i Norge? Nei, ikke i Norge, nei. Nei, det er bare i litt i Asia og litt i Sør-Amerika har bodyguards. Eller livvakter, som det heter på norsk. Det er veldig rart. Det er veldig morsomt. Man får mye bekymring på om de kjeder seg. Men heldigvis så prater vi mye og ler mye og har det gøy, men det er veldig absurd. Men det er veldig vakkert. Nei, jeg vet ikke helt hva jeg skal si. Det er et veldig vakkert land. Nydelig mat. Mange i bandet har mitt matforgiftet. Ikke jeg, fordi jeg er en skitten, liten pike. Nei, jeg tror jeg var veldig... Jeg var mye i skogen da jeg var liten, og spiste sikkert masse rart. Så jeg blir aldri matforgiftet. Da er jeg veldig heldig. Men alle er matforgiftet. Mexico. Nydelig. Kan du noe spansk da? Jeg kan litt. Og man må lære seg. Det er livsviktig å lære seg språket til landet man er i. Man er jo gjest. Og når man er en gjest de liker, på en måte litt, så må du jo vise litt respekt og kunne. Så jeg kan alltid si sånn, du må kunne si, hola, buenas noches, eller te amo, eller også er det sånn perfecto, også er det sånn guapissimo. Guerreras, warriors, mine krigere. Man må kunne si ting. Ja, og selvfølgelig, den gode slageren, som sikkert mange i Norge kan, una cerveza para mi, por favor. Det er favoritten. Gamle favoritten her i huset. Ja.